Som folkevalgt ønsker du å gjøre en best mulig jobb for innbyggerne i din kommune. Dessverre er dette virkeligheten for mange kommunepolitikere. Hvordan kan du som politiker få bedre kontroll og oversikt? Her er noen innspill fra oss på hvordan du får svar på viktige spørsmål. Helsedirektoratet anbefaler én helsesykepleier per 300 elever i grunnskolen. På videregående er anbefalingen maks 800 elever. På helsestasjonen anbefales én helsesykepleier per 65 fødsler i året. Rådmannen sitter med tallene for din kommune. Gravide og kvinner som akkurat har født, og de nyfødte, har krav på jordmor. I mange av landets kommuner har man ikke egen jordmor. Hvor mange sykepleiere jobber på sykehjemmene og i hjemmesykepleien? Det er rådmannen som kan skaffe deg denne oversikten. Men husk at det ofte er færre sykepleiere på jobb enn hva som er planlagt. Gjennom KS har din kommune forpliktet seg til å redusere uønsket deltid i helse- og omsorgssektoren. Over 40% av utlyste stillinger er deltid. Hvordan følges dette opp? Får pasientene i hjemmesykepleien og på sykehjemmene den tjenesten de forventer og trenger? Du kan be rådmannen gjøre rede for fordelingen av sykepleiere, helsefagarbeidere og ansatte uten helsefaglig utdanning i hjemmesykepleien og på sykehjemmene. Kompetansen til personen som skal gi helsehjelp, betyr svært mye. Etter samhandlingsreformen er pasienter og brukere i kommunene sykere enn før, og det er stort behov for flere sykepleiere og spesialsykepleiere. Hvert år brukes det over 1 milliard på innleie av vikarer. Dette er en kortsiktig og dyr løsning. I hver kommune har Norsk Sykepleierforbund hovedtillitsvalgte som gjerne snakker med deg. Sammen kan vi skape en bedre helsetjeneste i din kommune. Det handler om din helse og helsen til de du bryr deg om.